Vi rapporterer fra vår aldri så lite leilighet i London. Vi er her og spiller inn vår nye album i Hel Analog Studio, på tape av alle ting. Og så langt så er vi ekstremt fornøyde. Det neste albumet vil mest sannsynlig bestå av 7 låter. Og de ser det ut som det blir veldig god analog ånd. Her ser oss da trommesettet som Dekord brukte, vel bruket på sitt tre album. Det altså Ludvig-sett, tror jeg, fra 60-tallet. Det trommisen i The Pogues sitt. Hi-hatten her. Og Raiden fra 60-tallet. K, ser dere. Og Symbolen fra 80-tallet. That's what we need. Let's just hear it back. Som Daniel har nevnt, så er det jo en del fett utstyr i dette studioet her. Så jeg har drevet og spilt på et ganske heftig Hammond-orgel.
Og så i morgen skal jeg sette i gang med Rhodes og Wurlitzer og den type ting da. En ganske gøyel tommelpass for meg, det beste studioet her.